Ågotnespakken del 1. Idretten på Ågotnes er i medvind. Folketallet vokser, og det er stort behov for nye anlegg. Idretten vil utvide banekapasiteten på Ågotnes, bygge garderobe til fotballen og ny basishall for turn og andre idretter. For å få bygd dette må reguleringsplanen endres for å få til basishall og nye baner i nord. Da arbeidet er startet, og vi venter på avklaring ifra Fjell kommune. Basishall tilbyr trening for alle idrettsutøvere, men er spesielt tilrettelagt for turn, med faste apparat og annen innredning. Her ser vi hvor ny basishall kan komme på grusbanen, og mulig plassering av banen nord for Ågotneshall. Her ser vi hvordan det kan bli. Niarbane og andre bane da det passer best til terrenget. Lenger inne kan vi legge til rette turstier og mindre områder for ulike aktiviteter. Sjakk, lekeplass, lekeslott, boccia, treningsapparat, skatebana, minigolf. Ved å legge anleggene der det passer best i terrenget, kan vi ta vare på mange av de kvalitetene som alt er i området. Det kan bli bedre for idrett, lokalmiljø og friluftsliv. Ved Angeltveitvatnet kan det bli badeplasser og roklubb. Her er det plass til ungdomsklubb, øvingslokale, BMX-baner, basketball og masse mer. Tranevågen ungdomsskole er en av de som har bidratt med mange gode forslag. Skolen kan utvides mot nordøst. Ågotnespakken del 2, en framtidsdrøm for Norefjell. Å komme til Ågotnes kan bli noe helt annet i framtida. Sånn var det i 1968. Fjell kommune ventet på ny bru. Senere har det vært ei enorm utvikling. Det er etablert store næringsområder. Her er ledende teknologi med CCB som lokomotiv. Ågotnes fungerer som lokalsenter for nordre del av Fjell. Her har det vært stor tilflytting, og det er bygd flere store bostadfelt. Senteret er under utvikling. Og nå er turen kommet til idretten. Nordre Fjell er stort. Der er byggefelt, skoler, landbruk, et senter, vann, sjø og mange naturperler. Vi mener at disse lokalitetene kan knyttes til sammen med et nettverk av gangveier. Friluftsliv ved sjø. Gjenoppdaga fortida på Høybøen. Sommerbad i Fuglavatnet. Gangvei ifra Landro til ungdomsskolen.
og vi har lett etter tomt til stadion og andre større anlegg. La oss se på hva de har gjort i Sogndal. Fosshaugane stadion er et anlegg med god økonomi, takket være utleie til høgskole og næring. Så bonus har de fått flere hundre arbeidsplasser knytt til idretten. Vi kan få stadion med næringsdel på Hamrehaugen. Og det er fremdeles plass til utvida skolen og andre offentlige anlegg. Det kommer ny vei til Ågotnes. Den skal gå vest for sentrum. Det første som møter tilreisende er da Skulhusvatnet og en spennende tomt ved den nye avkjørsla. Her ser dere området som den nye motorveien kommer på andre siden av vattnet her. Og her er en tomt som vi har fått avtale med grunneier på at vi kan bygge fremtidig idrettsanlegg. Og det er en veldig fin mulighet vi har nå fremover på langsiktig. Vi husker hvordan det er å komme til Ågotnes i dag. Med ny vei skal dette bildet endre seg. Tenk om vi kunne hatt et idretts- eller aktivitetshus ved Skulhusvatnet, så ønsket velkommen til Ågotnes. Her er vist en velodrom, som er en sykkelbane som skal bygges til OL i Tokyo. Ågotnespakken skal bli til ved dugnad, offentlige midler, sambruk og samordning. Ågotnespakken del 1 er planer som gir oss mulighet for basishall, garderobe og flere baner. Så handler det om de neste 50 årene. Ågotnes skal vokse videre. Ågotnespakken del 2 er framtidsdrømmer om et aktivt Norefjell for alle.